Hei alle sammen, da vil jeg ønske alle som hører på veldig velkommen til møtet her på Elim. Det ikke så mange folk her, han med som på plattformen, Salig Blanding, og så har vi forstanderkons Sverre Granlund med som skal tale i kveld. Så vi håper du sitter med bevende hjerte og lengter etter å høre litt fra Elim igjen, og vi håper at det ikke tar alt for lang tid før vi kan samle oss med fullt hus her. Men frem til da så har vi lyst til å ha sendinger som vi har nå, og vi kan da ringe hjemme i stua. Så
Så da skal vi synge, Sverre Blanding synge et par sanger til, og så skal Sverre ta det. Thank you.
som hun valgte i unge år. Som hun aldri angrer på, ikke samme vegen går. En dag skal vi han møte få, og se han slik han er. Mamma spør om sorg hun var. Mamma spør for sine håper. Mamma spør til vår himmelske far. Takk min frelse for bønnes far. Mamma min, hun lærte meg takke Gud og velge hans vei. Se på Jesus, på hans når det stormer og liv er hardt. Legg alt fram for Jesus i hans underfulle favn. Mamma spør om sorg hun bar. Mamma spør for sine håper.
har fått et ord til i kveld, og til deg som ser på oss og følger sendingen. Og som en overskrift, så kan jeg ha «Derfor får vi bønnesvar». Derfor får vi bønnesvar. Flere av sangene som vi har hørt handlet om bønn. Det var den siste, det var om mammas bønn. Og derfor så vil jeg dele Guds ord med deg og fortelle deg om tre ting som gjør at du og jeg kan få bønnesvar. Jeg vil lese Hebreerbrevet, det 11. kapittel og det 6. vers. Uten tro er det umulig å være til glede for Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, og at han lønner dem som søker ham. Det er også et sterkt vers, eller noen ord, i Markus 11. Hele det kapitlet er veldig kraftig når det gjelder tro og bønn. Men Markus 11, vers 24, der sier Jesus, «Derfor sier jeg dere, alt dere ber om i bønnene deres, tro at dere har fått det, og dere skal få det.» Det er viktig i livet at vi får oppbakking, noen som gir deg ryggdekning for det du sier eller det du gjør, og det gjelder også i vårt bønneliv. Og jeg vil nevne tre ting som bakker opp min bønn og gjør at jeg får svar på min bønn. Og den første er Guds ord og løfter. Bibelen er full av løfter til den som tror. Det står i 2. Korinterbrev, det 1. kapittel, og vers 20, så står det, «For så mange som Guds løfter er, i ham har de sitt ja, og i ham er de amen, Gud til ære ved oss.» Paulus han sier her at Guds løfter er mange. Det er flere måter å telle løftene i Bibelen på, men jeg har i hvert fall sett at det er en som har funnet ut at det er minst 7487 løfter i Bibelen. Og derfor har Paulus full dekning når han sier så mange som Guds løfter er. Og dette er selve fundamentet for våre bønner. Vi ber om det Gud har gitt løfte om i sitt ord. Det er jo sånn at hvis vi har juridiske problemer, så er det godt å ta kontakt med en god advokat. Han kan raskt finne fram til en lov som forsvarer vårt krav, og vi vinner saken i rettssystemet fordi Norges lover bekrefter vår juridiske rett. Bibelen hevder det samme prinsippet. Hvis vi har et problem i livet, bør vi be om hjelp av Bibelens forfatter, og det er Den hellige ånd. Og han vil hjelpe oss til å finne et løfte som dekker akkurat det behovet som vi har. Og det står også klart og tydelig at løftene som Gud har gitt så mange av, de har fått sitt ja i Kristus. Og så kan vi sammen med ham si vårt amen. Og amen, det betyr la det skje, eller det er sant. Det vi må gjøre med Guds ord og løfter, det er vi må sette vår fot på løftet. På samme måte som israelittene satte sine føtter på det nye landet Kanaan, som Gud hadde lovet dem. Gud sa til Josva i Josvas bok, det 23. kapittel, eller det 1. kapittel og det 3. verset, «Hvert sted dere setter foten på, gir jeg dere slik jeg lovet Moses.» Hvert sted dere setter foten på. Og hva fikk de erfare? Jo, hvis du leser i avslutningen av Josvas bok, så er det en tredobbel bekreftelse på at akkurat det skjedde.
For i Josva 23, vers 14, så står det, «Men dere skal erfare av hele deres hjerte og hele deres sjel, at ingen av løftene som Herren ga dere slo feil. Alt har gått i oppfyllelse, og ikke ett ord slo feil.» Tre dobbel bekreftelse. Ingen av løftene som Herren ga dere slo feil. Alt har gått i oppfyllelse. Ikke ett ord slo feil. Dette er det også en konge som fikk erfare, og han heter Hiskia. Vi kan lese om han i profeten Jesaja 38, for han kom i en situasjon hvor han ble dødssyk. Og da står det, da kom profeten Jesaja, sønn av Amos, til ham og sa, «Så sier Herren, få orden på ditt hus, for du skal dø og ikke leve lenger.» Hva gjorde Hiskia da? Sa han som så, «Ja, det her, det er jo Gud som sier, jeg kan ingenting gjøre med det.» Nei, det står, «Da vendte Hiskia ansiktet mot veggen og ba til Herren. Og Herre, sa han, husk at jeg har vandret trofast og helhjertet for ditt ansikt, og har gjort det som er godt i dine øyne.» Og Hiskia gråt høyt. Da kom Herrens ord til Jesaja, «Gå og si til Hiskia, så sier Herren, din stamfar Davids Gud, jeg har hørt din bønn og sett dine tårer. Se, jeg legger enda 15 år til dine levedager.» Det var det veldige ordet som han fikk ifra Herren. Det er noen som mener at våre dager er talt på den måten at det kan ikke gjøres noe fra eller til. Men i det tilfellet her, så ble det lagt 15 år til hans levedager. Og det var Gud som lovet det til Hiskia. Og Hiskia sier selv i det 15. verset, «Hva skal jeg si? Han har talt til meg og gjort sitt.» Eller som det står i en annen oversettelse, «Han ga meg et løfte, og han har grepet inn.» Den andre pilaren, eller den andre årsaken til at dine og mine bønner kan få svar, det er Jesu Kristi Golgata-verk. I 2. Korinther brev 1, som jeg har sitert fra, så kan vi lese hva det står i det 18. verset. «Så sant Gud er trofast. Det vi sier til dere er ikke samtidig ja og nei. For Guds sønn Jesus Kristus, som vi har forkynt for dere, jeg, Silvanus og Timotius, han var ikke ja og nei. I ham er det bare ja. For i ham har alle Guds løfter fått sitt ja. Derfor sier og vi også ved ham vårt amen til Guds ære.» Det som skjedde gjennom Jesu død på Golgata, det var at Gud sa ja til alle sine løfter. Da sa Gud ja til frelse, da sa Gud ja til helbredelse, og Gud sa ja til utfrielse. Og det er ikke samtidig ja og nei. Det er ikke sånn at Gud sier bare ja til noen, og så sier han nei til andre. Jeg har hørt en del underlig forkynnelse om det, at vi må akseptere at Gud sier nei. Ja, hvis ikke han har lovet det i sitt ord, og hvis ikke det er inkludert i Jesu forsoning på Golgata, da kan det gå til henne du får nei. Men det er ikke sånn med Guds sønn Jesus Kristus. Han var ikke ja og nei. Når mennesket kom til ham, så sa han aldri nei. Men han, i ham, sier Paulus, var det bare ja. I 1. Peters brev 2,24 så står det, «På sin egen kropp bar han våre synder opp på treet, så vi skulle dø bort fra syndene våre og leve for rettferdigheten. Ved hans sår ble dere helbredet.» Påskeevangeliet hos profeten Jesaja, det er i kapittel 53,
hvor det står sannelig, og det jo det ordet som vi har for amen. Han rammet, slått av Gud og plaget, men han ble såret for våre lovbrudd, knust for våre synder. Straffen lå på ham, for vi fikk fred. Ved hans sår ble vi helbredet. Ved Jesu død, så ble også han som hadde dødens makt, djevelen, ifølge Hebreerne 2,14, gjort ende på. Og det synderegisteret som vi hadde gjennom alle lovens bud som vi hadde brutt, det gjeldsbrevet som det kalles, vårt synderegister, det slettet Jesus og tok det bort fra oss da han naglet det til korset. Og det står også i Kolosserbrevet, han kledde maktene og åndskreftene nakne og stilte dem fram til spott og spe, da han viste seg som seierherre over dem på korset. Gud hører og svarer min og din bønn, ikke på grunn av noe vi har gjort, men bare på grunn av Jesu Kristi frelsesverk på Golgata kors. Gud har allerede sagt ja til mye av det vi ber om. De har allerede fått sitt ja i Kristus, i det verket han gjorde på Golgata. Den tredje grunnen til at jeg og du, eller du og jeg, kan få våre bønner besvart, det er stillingen i Kristus. Det bakker opp vår bønn. Og hvordan var min stilling uten Kristus? Jo, i Romerbrevet, det 5. kapittel, så står det at på den tiden var vi svake, og det står at Kristus døde for ugudelige, og mens vi enda var syndere, så døde han. Altså, svak, ugudelig og en synder. Det var min stilling uten Kristus. Eller som det også står i 1. Korinterbrev 1, 26, det som i verdens øyne var svagt, det som i verdens øyne står lavt, det som blir foraktet, det som ikke er noe. Det var vår stilling før Jesus kom inn. Men hva er så stillingen for den som har tatt imot Jesus? Jo, det er det som står i 1. Korinterbrev 1, vers 30. Dere er hans verk i Kristus Jesus, han som er blitt vår visdom fra Gud, vår rettferdighet, vår helliggjørelse og forløsning. Legg merke til at Kristus, han er blitt oss visdom fra Gud. Det er gjennom å ro på han og høre hans ord at vi får den visdommen som gjør at vi blir frelst. Og så er han vår rettferdighet. Og så er han til og med vår helliggjørelse. Og endelig er han vår forløsning. Så i Kristus Jesus er jeg, som det står i 2. Korinterbrev 5, vers 17, en ny skapning. Det gamle er borte. Se, det nye er blitt til. Og det sterke er jo det at ikke bare mine synder er tilgitt, men jeg har fått barnekår hos Gud. Og det gir meg helt enorme rettigheter når det gjelder å be. Og jeg vil lese Galaterbrevet, det 3. kapittel, og fra vers 4. Men i tidens fylde sendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven. Han skulle kjøpe fri dem som sto under loven, så vi kunne få retten til å være Guds barn. Fordi dere er barn, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter, og ånden roper Abba, far. Derfor er du ikke lenger slave, men sønn. Og er du sønn, er du også arving, innsatt av Gud. Det gir veldige rettigheter. Den som er frelst, den som er født på ny, har fått barnekår hos Gud og har fått arverett hos Gud. Du kommer ikke til Gud som en slave, men du kommer til Gud som et ektefødt barn av din himmelske far, og du har rettigheter innenfor Gud.
Det er også sånn at den som er frelst og født på ny, har fått Kristi identitet. Du vet, i dag er folk bekymret for å oppgi personnummeret sitt. Man er redd for at noen skal stjele vår identitet, og det er du, har du grunn til å være redd for. For med at de har ditt personnummer, og de kan få falske legitimasjon, så kan de gjøre ting i ditt navn som du senere må betale for. Men det finnes en måte å få en identitet på som ikke har med at vi stjeler den. Men Kristus Jesus, han har faktisk gitt oss retten til å bruke sin identitet. En legal rett til å bruke hans navn. Johannes evangeliet 14, vers 12 sier det. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som tror på meg skal også gjøre de gjerningene jeg gjør, ja, enda større gjerninger, for jeg går til far. Og det dere ber om i mitt navn vil jeg gjøre, så Faderen skal bli æret gjennom Sønnen. Dersom dere ber meg om noe i mitt navn, vil jeg gjøre det. Vi har altså av Jesus fått en legal rett til å bruke hans navn. Kristus, han er hovedarvingen, men nå har vi blitt medarvinger sammen med han, og vi har del i den arven som han har. Du vet, når det gjelder arv, så er det en ting det beror på, og alt avhenger av identitet. Hvis du skal være en arving, så blir spørsmålet: hvem er din far? Når er du født? Og Jesus, han har en velfylt velsignelseskonto som er opprettet i hans navn i himmelen. Efeserne 1:3 sier at Gud har i Kristus velsignet oss med all åndens velsignelse i himmelen i Kristus. Og alle som ble Guds barn ved å ta imot Jesus i tro, har fått en ubegrenset adgang til denne velsignelseskontoen. Tenk så herlig å ha en konto i himmelen som Jesus har opprettet på grunn av sitt fullbrakte verk. Og så har han gitt meg retten til å bruke hans navn, til å ta ut velsignelser fra den kontoen. For det å bli frelst er ifølge Johannes 1:12 ikke bare et håp som du har med tanke på at du kanskje en gang skal bli frelst, men det er en rettighet som du har. Alle som tok imot ham ga han rett til å bli Guds barn. Og når vi kommer fram for Gud i Jesu navn, da er vi rettmessige arvinger. Du har fått det. Det er på kontoen. Du ber ikke om noe som ikke er ditt, men du ber om noe som Gud har gitt deg allerede i Kristus Jesus. Derfor så leste vi i Markus 11, 24, derfor sier jeg dere, alt dere ber om i bønnene deres, tro at dere har fått det, altså i Kristus, og dere skal få det. Det er ikke sånn at du arver på grunn av hva du har gjort, men du arver på grunn av hvem du er. Dine og mine fødselsdata er kjent i himmelen. Jesus sier i Lukas 10, vers 20, og likevel gled dere ikke over at åndene lyder dere, men gled dere over at navnene deres er blitt innskrevne, eller innskrevet i himmelen. Legg merke til, det står ikke at navnet ditt skal bli innskrevet i himmelen, men det står er innskrevet i himmelen. Himmelen vet hvem du er. De som administrerer bønner og bønnesvar ved nådens trone vet hvem du er. Du er kjent ved navn. De vet at du er et ektefødt Guds barn. De vet at du har en rettmessig legitimasjon. Du kan komme med Jesu Kristi navn, og du har ikke en falsk identitet, men du har en ekte Kristus identitet som gjør at himmelen svarer på din bønn. Og jeg vil gjerne si det til deg, du som hører nå og ser på, mange bønnesvar er på vei til deg. Det er svar underveis, og de kommer akkurat til deg, og de kommer ikke
for sent. Det er altså disse tre ting som bakker opp din og min bønn. En bibel full av løfter. Om det er 7487, det er i hvert fall rikelig for hver eneste dag så lenge du lever. Og det er jo ikke sånn at det er knyttet en betingelse til løftene. Du kan bare bruke de en gang. Du kan bruke de igjen og igjen. Og så er det dette komplette Jesu Kristi frelsesverk. Når Jesus ropte på Golgata kors før han døde, det er fullbrakt. Da innebar det at alle velsignelser og alle Guds løfter fikk sitt ja og ble tilgjengelig for hver den som tror. Og så har vi fått en ekte og uforfalsket Kristus-identitet. Du har fått mange bønnesvar allerede. Den kjente evangelisten Daniel Kolenda, han fikk dette spørsmålet: «Hva skjer hvis jeg ber, og ingenting skjer?» Og han ga dette råd: «Fortsett å be.» Det er sånn at de onde makter, de gjør alt for å hindre at ditt bønnesvar kommer fram. For de vet at når det skjer, så får de store problemer, og så får du store velsignelser. Så nå har du fått tre gode grunner til å be om det som et av versene som jeg elsker fra Det gamle testamentet, profeten Jeremia 33:3. Der står det: «Rop på meg, og jeg vil forkynne deg store, ufattelige ting som du ikke kjenner til.» Legg merke til de tre tingene som det står om her når du ber til Gud. Du kan få regne med store ting, ufattelige ting og nye ting. Og jeg kjente når jeg forberedte meg til dette samværet og til denne talen, at Den hellige ånd talte til meg. Det er noen som kommer til å høre på det budskapet, og derfor er dette en profetisk hilsen til deg. Bønnesvaret er på vei til deg i denne stund. Du ser det kanskje ikke, men ett jeg vet: befalingen gikk ut før bønnen din var slutt, og bønnesvaret kommer. Takk, din Gud. Det er Marit og Irene som synger denne herlige sangen, og den har tona i mitt hjerte, og jeg gir den til deg. Bønnesvaret er på vei. Om du er en mor som ber for dine barn, om du er en som ber for dine søsken, eller du ber for barna dine, og barnebarna og oldebarna. Jeg er jo i den situasjonen at jeg har barn og barnebarn og et oldebarn. Så bønnelista blir ikke mindre med årene, den blir lengre. Men jeg er veldig glad for at jeg har en Gud som da har gitt meg løftene sine, og som i Kristus har gjort det mulig for meg å få bønnesvar. Og så har jeg min identitet i Kristus. Jeg får ikke bønnesvar fordi jeg er predikant og har vært det i 50 år, men jeg får bønnesvar fordi at jeg er en ny skapning, født på ny. Jeg kommer ikke til himmelen fordi jeg har vært med å lede mennesker til Jesus, og fordi jeg har lest så mye i Bibelen og bedt så mye til Gud, og fordi jeg er helt perfekt i min helliggjørelse, men jeg kommer bare på grunn av at Jesus tok mine synder for meg, og jeg ble født på ny, og dermed så ble jeg en rettmessig borger av himmelen. Jeg har min borgerrett i himmelen, så jeg skal flytte dit snart, som jeg er skrevet inn. Og derfor så er jeg ikke redd for den dagen Jesus kommer. For det er ikke bare de perfekte kristne som blir med når Jesus kommer, men det er alle som er født på ny. Alle som har tatt imot Jesus som sin frelser, blir med den dagen som Jesus henter sine hjem. Og mens vi venter på det, så kan vi be. Jeg har aldri opplevet en sånn tilskyndelse til å be som i den senere tid, og jeg har tenkt å fortsette å gjøre det. For jeg vet at det er velsignelser på vei til meg, og jeg vet at bønnesvaret, det kommer. Det er på vei til meg og deg i denne stund. Du ser det kanskje ikke, men ett jeg vet: befalingen gikk ut før bønnen din var slutt, og bønnesvaret kommer. Takk, din Gud. Amen.
Far, jeg takker deg for du vil ha det ordet nå, noen på en helt spesiell måte, som har bedt i lang tid, og som har lengta etter at bønnesvaret må komme. Takk for det svar underveis. Takk for du har gitt dem en hilsen nå, som de kan ta til sitt hjerte, og så kan de begynne å komme inn for nådetronen og prise og takke deg for svaret som på vei. Vi kan allerede se det i tro. Før det manifesterer seg, så har vi det i deg, og vi kan få oppleve det som en realitet. Amen. Thank you.